I denne videoen skal du få se hvordan du enkelt kan lagre bilder fra mobilen direkte i Dropbox for bedrifter. Det er enkelt og veldig praktisk, så ikke gå glipp av denne. Hei, Anders her fra AGS IT-partner. I denne videoen skal du få se en funksjon jeg ofte blir spurt om. Hvordan lagre bilder direkte i Dropbox? Dette blir ofte brukt av bedrifter som trenger å dokumentere utført arbeid, eller som får befaring for å se på nye jobber. Fordelen med å gjøre det på denne måten er at bildene blir lagret sikkert, og flere i bedriften får tilgang til bildene med en gang. Alt du trenger for å gjøre dette er en enhet med kamera. Jeg pleier å opprette mappen på forhånd, så det blir enklere når du er på farta. Dette kan du enkelt gjøre fra mobilen din. Det første du gjør er å trykke på pluss, deretter velger du opprett mappe. På den øverste linjen kan du legge navn på mappen, klikk så på opprett. Når du er ute hos kunden din eller jobben du ønsker å dokumentere, tar du frem mobilen din. Åpne Dropbox-applikasjonen, deretter trykker du på pluss. Velg ta bilde. Når du er fornøyd med motivet, velger du bruk bilde, deretter må du velge hvilken mappe du skal lagre bildet til. Trykk på velg annen mappe og finn mappen du ønsker å lagre i. Trykk angi plassering og lagre øverst i høyre hjørne. Neste bilde du tar vil bli lagret den samme mappen, så da er det bare å fortsette med dokumenteringen. Vil du vite mer om Dropbox og bedrift eller skylagring, ta kontakt med meg på start@ags.no. Dette var alt jeg hadde for denne gang. Husk å abonner på vår kanal og følg vår blogg på ags.no. Vi ses igjen i en annen video.